Okay, let me see. Hvad vinner du? Vet du det? Hva ville du der du kom vandrende med livet ditt? Hva ville du? Alt sammen som du kan bære med meg. Da var det kaniner, eller varer, som de gav hverandre for å si. Så vi kan være bære. Thank you.